rett på play igjen med en gang etterfor. Altså med en gang jeg lastet opp, så var det bare... Fordi at... Jeg tar jo liksom på en måte en sjanse uansett, for at... Hvem vet... Kanskje de blokkerer meg før jeg kom til gang, og så... Så gammel jeg, hva jeg skulle si, og så, sånn. Det er dette her evige jaget som jeg opplever fra norske myndigheter, sånn, for... Jeg skulle gjerne satte meg opp med et eller annet opplegg på sånn og sånn og sånn, men... Jeg har levd som om jeg har vært på rømmen i senere, i hvert fall de siste 3 årene. Det har vært litt høyt og lavt. Eller egentlig så rømte jeg i 2010. Så det var vinteren, det var så kaldt om vinteren at... jeg hadde en liten hund, 20 år. Det var egentlig min datter som rømmet. Jeg som passet den. Når han stod på bakken, så stod han og løftet på beina. Det var så kaldt. Jeg tenkte med meg at aldri mer om jeg skal ha det så kaldt. Så jeg flyttet til Spania. Så var jeg litt glad i rypa. Han er kompis som bodde der nede. Han kom jo hjem til Norge med en mannrom. Hvis folk husker på hvordan det var på 80-tallet, når vi spilte på Voss og stod på ski og sånt da. Jeg husker vi var en gjeng. Og så var det kjente en som jobbet oppe på Norsk Medisinaldepot. Hun stjal med seg sånne kartonger med valium og rypnol, alle sånne type piller. Så hvis de skulle på Voss og stod på ski, så kjøpte vi alltid et glass med rypnol, så vi hadde med oss på vei. Jeg husker så satt vi i bilen, sånn som jeg har gnidt ferdig blandingen her da. Så satt vi i bilen og bare gnidde hele veien opp med den som satt og kjørte. Og først var det 15 år siden på veien opp, og så kakao der, og ingen biler på veien. Vi kjørte jo sånn i 4:30 på veien, sånn tidlig på veien, sånn god tid. Oppå Voss, oppå Hamnøy og sånt, og sånn sladde opp igjen der. Kunne ikke kjøre den andre veien der. Det var ikke til en gang. Jeg husker vi stod oppe toppen av Hågaletten, og så var det første man ned i bilen, sånn. Flippet sånn ut. Jeg gir det ikke frykt. Det var som vi var usynlige. Altså, ikke kjemikalier påvirket usynlig. Altså, det var helt spørt. Jeg anbefaler ikke folk å gjøre det da, for dette. Men jeg tenker tilbake på det. Så det er liksom, ok, nå kjenner jeg hvorfor jeg ikke har frykt, altså. I hvert fall en del av, altså, når jeg har frykten for å stå oppe noe høyt nå, sånn, der er jeg mer å jobbe med, altså, balansere oppe en flaggstang, sånn. Det er noe jeg kunne tenkt meg å ta seg ut. Men du vet, det er jo skummelt, og så klatre opp en sånn stolpe, og så klare å karre seg til å stå oppe den, uten å dette ned, sånn. Min far han klarte det når han var 7 år, når han sto oppe i det der blikket henne oppe på stolpene. Klatret opp, så sto han på dem. Han eide ikke, han hadde ikke frykt i det hele tatt. Han var spesiell, men han kunne huske hva som helst. Så spurte han hvilket vær det var på denne dagen der. Ikke der, det var 3. april, sånn og sånn. Jeg kunne alltid resonere tilbake, liksom, ok, ja, det var dumt. Helt utrolig på å huske. Og det kunne manifestere, da. Jeg så alltid tingene for seg oppe i hodet. Før jeg gjorde det. Så det gikk lenge og lurte på hvordan i alle dager klarer meg. Hvor får han all kraften fra? Hvor får han energien ifra?
Därför har han den snällaste och som den mest rättfärdiga rättskaften som han så fan finnes på jord. Han blev utsatt för frimärare av honom och han dödde ju i 2012. För att de prövde ta firma från Hacham Petart. En som hette Erik Kristoffersen och en som hette Johnny Haugland. Två pedofile barnepulare, han ville bo i Fyllingsdal och han är på Aske här, Ask. Vi hamnar nu i riksrätt i år. Klockan 6.25 idag. Som jag sa, det är liksom norska trycket på den här för att lösta upp. Som jag sa, jag skulle gärna önska att kunna göra ting innan 2, 3, 4, 5, men så kommer YouTube in och så blir det bara 1, 5, 2, 9, 7, det blir bara att inte media i Norge är lagt död. Jag snackade så lite istället om egodöden. Alltså, när ego är död, då blir du född på ny. Sånt. Men alltså, du bevisar dem för dig själv att ego är dött. Ja, det är ett bevis av det som får köra. Alltså, precis så nu. Visst, du har ett mått ut för något ondskap, sånt. Visst jag hade sett när man hoppade på dig grann och sånt, va? Då hade jag gått emellan och så hade jag stoppat det, sånt enkelt och fatt. Jag hade risikert livet mitt för att du skulle slåppa för julen och värme. Det vill jag gjort. Det är inte alla som tör att göra det. Spörsmålet är, tör du, alltså om jag hade hamnat i slagskap, är du tör att steppa in där? Det är liksom, har du det gött så tör du att gå in och rädda ett annat människa? När det skulle vara något sånt. Ser jag någon som blir missbrukt eller sånt, så då ger jag besked om det. Hä, det eller det accepterar sig. Alltså, jag har tagit folk bara på tanken. Jag husker en som jobbade på bibliotek och hade sålt sprøytet til en, eller han ville ikke sålt sprøytet til en fyr, da. Tilkalt man vaktene, så som igjen tilkalt politiet, så gjorde han døde i fyllerhetsen. Det så jeg bare hørte de tankene hennes, liksom, når jeg stod der. Og da sa jeg rett ut, hæ? Er du ansvarlig? Så jeg klarte ikke å holde meg. Ansvarlig for et annet menneske sted, så. Jeg har ikke vært populær der siden, men... Ok, la oss stoppe den her, vi snakker.